Hej, jeg heter Asa, og jeg kommer fra websiden Synergi, og jeg får i hesson klippen å fortelle helt stort om hvordan man kan innstille sin teltepost, så man ser leserutan, altså ser man ser innholdet i mailen, utan man skal åpne mailen. Og det gjør man, tar man kommer inn av telteposten, så ser man standard og startside, men du skal velge fanabladet, jeg vet ikke hvordan det heter av føreskolen, men jeg kaller det fanabladet, fanan, vis, og her stender det her på en ruter her på som er leseruten. Her kan du klikka på den, og her er du så mulighet til å velge om du skal søke telteposten til høyre eller botten. Jeg har det oftast i botten, så derfor jeg velger nå. Så sier du her på at du sier telteposten inneholdet i telteposten her nere. Og det kan være nok så hent hvis man skal lykke å skimme telteposten og finne, og man får holdt ved at arbeide på det. En telteposter, han ser typisk så ut, han lyser, han er ikke feiton, men han er ikke lysen, så ser han feiton. Det er hesten er lysen, og hesten er ikke lysen. Og det er nok så hent. Men som at du gjør, så kan Outlook gjøre til at det innstiller så at bare du først åen, så er det skrasset som lysen. Og det er nok så irriterende, at du vil gjerne lese telteposten, at du skal dobbeltklikke, og så lese telteposten, og så først ordet til, nå vet du lysen. Nu er det skrasett. Hvis du ikke tømmer at det er på tannmaten, at det er automatisk, så innstillingen er her, innstillinger, og her er noen innstillinger som man kan gjøre om man skal ha det automatisk eller ikke, og jeg vil ikke ha det automatisk, jeg vil ha at man skal dobbeltklikke av telteposten, og så har vi ikke hakk og e-bant. Så trykker jeg OK. Og nu er det så at jeg kan godt stande her og lese telteposten her, men hvis jeg virkelig skal lese den, så kan jeg dobbeltklikke av telteposten, så vil han skrasette så leser jeg, så er det skrasett nå som at jeg har lyst igjen. Dette man er best, men man vil ikke ha det selv. Man kan eisen ha leseruten til høyre, så ser man her alle mailene her, og til høyre ser man så teltepostene her. Det var det. Takk for det, jeg er svært.